Edvard Munch kom til Modum august-september 1884 og bodde i Madame Reifs pensjonat. Munchs rom må ha ligget i det østvendte gavel hvor morgensolen, som på denne tiden av året går ganske lavt, har kommet inn i rommet med lyseblå koboltfarvede vegger. Det var farvevirkningen Munch opplevde. Morgenlyset mot de koboltblå veggene sammen med alt det hvite sengetøyet i pensjonatet. Modellen var den 16 år gamle Tora Emilie Dalen fra Haufoss. Han kunne ikke forlate Modum før dette bildet var ferdig og skrev til sin tante at han håpet at det kanskje kunne bli et utstillingsbilde. Bildet ble et storverk. Morgen 1884. Jeg holder på med en pige. Ja, det synes vel det er underlig at jeg igjen kommer med en pige i morgenstemning, men motivet var alt for vakkert til at jeg kunne unnlate å benytte det. Det er kort og godt en pike som er stått opp av sitt kyske leie og er i ferd med, sittende på sengekanten, å trekke på seg strømpene. Sengen er hvitlig, dertil kommer hvite lakner, hvit serk, nattbord, hvitt betrukket, hvite gardiner samt blå vegg. Det er farvevirkningen. Edvard Munch skrev til sin tante. «Jeg kommer vel til å bli her ennå denne uke ut. Dels fordi jeg har godt av det for min helse da det er deilig luft her, dels fordi jeg må se til at bli ferdig med et bilde. Jeg vet ikke hvorvidt jeg får noe utstillingsbilde, men det kunne hende. Blir det ikke noe bilde, angrer jeg likevel ikke på at jeg reiste hit opp da jeg tror jeg har hatt meget godt av oppholdet. I går var jeg et sammenskuddsball og danset det til klokken tre samt moret meg fortreffelig. Modellen Tora Emilie Dalen var en verksarbeiderdatter, vokst opp på Nymoen. Hun var i denne tiden medhjelper på Madame Reifs pensjonat på Haufoss. Hennes mor fulgte som anstand til pensjonatværelse. Egentlig mislikte Madame Reif, som drev pensjonatet, at kunstnerne tok med seg malesaker inn. Men for Munch må hun ha gjort et unntak. La oss si at hun for Munch heldigvis gjorde et unntak.